love ship. Whoa! Yeah, pretty strong! Yeah! Whoa! Give up, boss, Legolas. No! Stranger Ranger! That's the armor gun! Stranger Ranger! Whoa! That's the armor gun! Kom igjen, Legolas. Du kjenner dette stedet. Ja. Ja. Kom igjen, småbytter. Det sier som en gal dame er ute i skogen. Hun kan ta deg mens du sover. Ja, godt som Sauron. Hun er som tar deg mens du sover. Nå er det like. Nå er det... Ikke le. Det er ikke noen grunn til å le. Heller ikke du, Boromir. Hoho. Nei. Hoho. Hun lyr meg igjen. Jeg er en alv. For nå skal du se at jeg tar opp i vann i denne skålen. Nei! Nei! Du er nå en hero hos de onde. Ja, det er jeg! Ta på rustninga! Ta på rustninga! Du er noe som har hele pakka! Jeg er så best! Nå skal dere gå og drepe alle mennesker! Dere gjør det nå for Sauron! Gi meg ringen! Nei! Fuck you! Dripper! Du er veldig sterk som tåler å være i en verden av blod og død. Jeg har en uvane. Jeg får fliser i fingrene hver dag. Jeg reiser, boys! Nei, Frodo! Nem! Nem, jeg heter ikke Nem! Nem! Jeg trodde for et øyeblikk, Frodo Niel, av at jeg var en ann, men jeg var ikke det. Jeg vil følge med deg. Du... Jeg er så lei meg! Nå går vi og tar noen orker. Ja! Vi må bli med på ferden. De har dratt fra oss. Vi må finne en annen ferd. Dette er livet. Og programmet presenteres denne gang av... Programmet presenteres av McDonald! Ja, og pizzakolonnen! Og Dr. Rødger! Ja, Dr. Rødger! Ja, men det er Dr. Rødger-produksjon. Drep en venn! Nei! Yo, dude, I'm sorry!